Velkommen til lørdagssending her fra ETV. I dag skal vi se avdukningen av statuen Lendegutten med fagamatøren, og vi skal på Galleria Mare og se to nye utstillinger som åpner der. Men først litt reklame. Velg oss. Rikholdig vareutvalg. Gode tilbud på kvalitetsvarer. Trivelig personale. Som medlem får du din andel av butikkens overskudd. Velkommen til en trivelig handel. Det var noen meldinger fra noen av våre sponsorer. Vi skal i dag se to nye utstillinger som åpnet på Galleria Mare sist fredag, men nå først. Lendegutten og fagamatøren, en statue som ble avduket i Lendelunden sist lørdag. Jeg skal på vegne av Lars H. Lendes minnefond ønske alle velkommen til denne begivenheten. En kan jo lure litt på hva er vitsen med skulpturer og kunstnerisk utsmykking. Og i denne byen så har vi en god del skulpturer som minner kjente menn, til dels også kvinner, som har gjort et eller annet spesielt stort arbeid. Men det er en spesiell historie bak skulpturen om Lende, eller av Lende, som vi har lenger inne i Lendelunden. Og det er jo at det var en folkebevegelse som førte til at vi fikk den skulpturen. Og det har jo sammenheng med at en både ville hedre Lende, men også de ideer og de verdier han sto for. Den originalitet og det sosiale sinnelag som han hadde, som gjorde at han var elsket av befolkningen selv, og mange lo av han. Og gjerne nå i ettertid så har vi forstått i større grad hva betydning Lende har hatt for mange mennesker. Men ikke nok om det, altså at en bare fikk en skulptur, men en fikk en til, som da skulle symbolisere Lendes metoder. Altså flosshatt, papegøye, apekatt og ambolt, så viste Lendes allsidighet med både å bruke klovnestreker, men også å vektlegge betydningen av arbeid. Og det er jo aktuelt, ikke minst i våre dager nå. Det som er spesielt i dag, det er at også Lendes venner på en måte får en heder og et minne. For Lende hadde mange venner som blant annet solgte fagamatøren, avisen hans. Og ekstra kjekt er det denne gang at kunstneren er Gøril Førsund, og det er hennes første store utsmykkingsoppgave, og det synes jeg vi skal klappe for allerede.
Og det gjør det ekstra spennende når avdukingen foregår. La så Lendes minne få en liten forening som trenger flere venner. Og det er mulighet nå i etterkant av dette arrangementet å tegne seg som medlem og kjøpe aksjer i disse skulpturene. Og den som har vært drivkraften i alle år er da Gottfred Borghammer. Det er han som har tatt initiativ og drevet fram alle disse tre skulpturene. Og jeg vil nå gi ordet til han. Vær så god. Her under duken står han, Lendegutten, med den rette futten, rene storsjarmøren, selv fagamatøren. Det berømte bladet spør om folk vil ha det. Titlen den samme, snakk om fin reklame for det samfunnsarbeid som Lars Lende drev. Men om han var amatør i sin jobb som redaktør, var han selv en effektiv distributør. Kjekkest var det absolutt når han fikk en flinke gutt med et prima salgstalent til å være assistent. Hvor så han, som ifra denne stunden skal ha sin permanente plass i Lendelunden. Samtidig som jeg retter en hjertelig takk til den utøvende kunstner Gøril Førsund for hennes vellykkede arbeid, har jeg æren av å anmode byens nye ordfører, Brit Egås Røen, avduke og dermed overta skulpturen, som heretter skal være hele byens eiendom, til glede for alle som i årenes løp passerer den på vandringen til og fra gamle Stavanger. Og så er det laget så velsignet at denne Lendegutten ikke eldes med årene, og aldri blir grånet i hårene i likhet med byens øvrige innvånere. Vær så god, ordfører. Kjære tilhørere. Lars Lende hadde sin drøm. Glede barna og hjelpe de unge til utdannelse og arbeid. Lokalforfatteren og lendevennen Gottfred Borghammer har sin drøm. Fullføre utsmykkingen av Lendelunden med en ny skulptur for å hedre Lenden og glede byens befolkning. Sammen med Lars H. Lendes minnefond har Gottfred Borghammer bekostet den skulpturen vi i dag skal avdekke. Dermed går også Gottfred Borghammer sin drøm i oppfyllelse. Felles for Lenden og Borghammer er at de ønsker å hjelpe og glede andre. Det er stavangerkunstneren Gøril Førsund som har skapt skulpturen. Det er hennes første skulptur som blir plassert ute i et offentlig rom. Og kanskje er også Gøril Førsund sin drøm gått i oppfyllelse. Og jeg har den glede å foreta avdukningen av Lendegutten med fagamatøren. Jeg skal si litt grann til. Mitt håp er at Lendegutten med fagamatøren skal bli en viktig skulptur for byen. Fordi Norge har i dag en av den største ungdomsledigheten i Europa for ungdom mellom 21-25 år. Og det var nettopp arbeidsledig ungdom Lenden arbeidet for. Folk i Stavanger fikk ikke anledning til å glemme de av ungdommene som trengte hjelp for å få seg utdannelse og arbeid. Lenden var utrettelig. Han reiste til Oslo. Han solgte fagamatøren, han møtte opp hos kongen. Han danset og gjøglet nettopp for at vi ikke skulle glemme. Og hva gjør vi i dag? Vi lager statistikker. De er ufarlige, og det er lett å glemme. Vi skulle jammen hatt en Lenden i dag. Og derfor er det mitt håp
at lendegutten med fagamatøren skal bli en påminnelse til hele byen at vi i dag også har ungdom som trenger hjelp for å komme seg i sving. Og derfor er det jeg på byens vegne vil si en hjertelig tusen takk til Gottfred Borghammer, Lendens Minnefond og Gørulf Førsund for den viktige skulpturen de har gitt til byen. Hjertelig tusen takk. Og så må jeg be... Og så må jeg be kunstneren komme frem for å få en blomsterbukett som takk fra hele byen. Lendegutten og fagamatøren står permanent montert i lendelunden, så den har du god tid til å få med deg. Det har du derimot ikke på Galleria Mare, for der skifter utstillingene stadig. Akkurat nå er det to veldig interessante utstillinger, og de skal vi se på rett etter reklamen. Velg oss! Rikholdig vareutvalg, gode tilbud på kvalitetsvarer, trivelig personale. Som medlem får du din andel av butikkens overskudd. Velkommen til en trivelig handel. Nå er tiden inne for å ta i bruk refleksmateriell. Det finnes mange gode artikler i markedet. Fest en refleksbrikke på hver side i knehøyde. Med refleks i sykkelhjulet blir du synlig på siden også. Bruk gjerne et refleksbånd rundt ankelen. Med refleks blir du synlig slik at ulykken kan unngås. Det er ikke mengden det kommer an på, men måten. Autogården presenterer Mazda. Autogården finner du ved Hillevågsveien 101. Vi skal nå se på to nye utstillinger på Galleri Amara, og dette programmet er en reprise fra tirsdag. Det er så flott, det er en mål bare å skrive på, mens
For lenge siden så kom der en mann inn døren her i galleriet med noe under armen. Magne Augustad, han kom. Han presenterte seg. Jeg hadde aldri hørt om han før. Og jeg er jo såpass godt bevandret innen kunsten at jeg begynte å lure på hva er dette for en kar. Og han hadde med seg mye fine papirer, og han hadde med seg anbefalingspapirer fra kunstnere på høyt nivå, og til og med en som hadde stor innflytelse inne i Oslo. At det var en mann som det absolutt var verdt å satse på. Så når han da hadde liksom anbefalingen i orden, så begynte jeg jo å se på det han lagde, og han bladde opp. Og jeg syntes det så spennende ut. Det var veldig mange fine farger, og farger er noe av det som folk liker godt. Jeg ser jo, vi driver jo et galleri, vi har ca. 150 kunstnere fra hele landet representert her. En dag kom der også en som jeg ikke hadde betraktet som kunstner inn. Det var nemlig Victor Husebø. Han er jo alt annet enn kunstner, han er advokat. Og han sa det at han kjente en som lagde mye fint keramikk. Og han kunne tenke seg at det kanskje var spennende å lage en utstilling. Hun bodde i York ut forbi Newcastle i England. Jeg tok da kontakt med Magne Augustad og sa, kan vi greie å lage en kombinasjonsutstilling? Hvor en klær veggene og en klær gulvet, så kunne det være veldig spennende. Og Magne Augustad var gøy med en gang. Det kunne være en spennende utfordring det. Og det er klart at når Chris Utley avsetter en uke ferie her, etter knallhard jobbing hjemme, sies at hun selger så mye hun vil hjemme også. Men hun hadde da gjemt opp en del til denne utstillingen for å presentere seg i Norge for første gang. Jeg er meget imponert over det hun har gjort, og selv om hun er mer spennende enn meg, og selv om Magne Augustad var mer spennende enn meg, så har jo også vi hatt en enorm spenning foran denne utstillingen, eller disse to utstillingene. Magne Augustad, Chris Utley. Jeg heter Magne Augustad, bor ute i Sandnes og har fått en glede å stille ut 64 arbeider i Galleri Amare her i Stavanger. Jeg har lyst til å vise livet i farver, og jeg er svært lite opptatt av tristhet og depresjon i kunsten min. Jeg ønsker å lage glade bilder, og at du som nå ser på har glede av det fordi du liker farvesammensetningene i bildet. Det er to forskjellige arbeidsformer jeg har brukt. Det ene er oljemaleri, som er kjent gjennom umyndelige tider. Og det er akrylmaling, som er en moderne malingsteknikk, som jeg har brukt på akvarellpapir. Kanskje en teknikk som jeg har trent og utviklet på gjennom mange år. Dette er et oljemaleri hvor jeg forsøker å male det som er hjemme hos deg, men også kanskje drømmen din som du er når du har lyst til å reise på ferie. Jeg har malt det i lyse, vennlige, sommerlige farger, og jeg har vært interessert i å fortelle en ting som gjør deg glad. Disse tre bildene kjenner dere alle motivet i. Det er en kjær situasjon for mange av oss, uansett alder.
Jeg har malt samme motivet i tre forskjellige farvevarianter for å fortelle at når jeg bytter farve på samme motivet, så forteller det noe annet enn deg. Blåtonene her forteller noe annet om de menneskene enn på dette hvor jeg har lagt inn rødfarver, og på dette hvor det er hovedfarven er grønn. Dette bildet har jeg kalt for to verdener, fordi selv om vi kan være veldig, veldig nær hverandre, så må vi likevel akseptere at det er to verdener. Dette bildet forteller noe helt annet. Det er kanskje to mennesker som står og ser inn i fremtiden, mens dette har jeg forsøkt å male to mennesker som også er avhengig av hverandre, fordi det er en sort, truende verden utenfor. Og dermed har jeg klart å gi tre forskjellige budskap bare ved å bytte farver på maleriene. Dette er en serie på fem bilder som jeg har utviklet i løpet av ca. en uke, samme uken. Det er, som dere ser, omtrent samme motivet som går igjen, og det er et tema med variasjoner. Dette er da for å vise en av de måtene som jeg arbeider på. Jeg holder på med temaet til jeg er trøtt av det, og ikke jeg føler at jeg har gått tom. Da begynner jeg ofte på en ny sak. Dette bildet har jeg kalt fjellvinden. Og jeg har tenkt meg en situasjon hvor du er på fjellet, og du møter den vinden som er litt kald og litt varm, og som kjeler med deg, og som du føler tar på deg nesten litt sensuelt. Det er det jeg har forsøkt å male, og det bildet heter Fjellvinden. Det er en akvarellteknikk, men jeg har brukt akrylfarve for å få fram akrylvirkningene. Men til slutt så har jeg malt på tørt papir, tørr bakgrunn, og da får jeg disse maleriske effektene som du ikke kan få frem på samme måte med akvarell. Men det er akrylmalinger jeg bruker, og ikke akvarellmalinger. Dette bildet har jeg kalt Natt, og viser en som har lyst til å se mot dagen. Det er også malt i denne akvarellteknikken, men jeg har brukt også her akryl. Og her ser dere da de bløte overgangene i ansiktet, mens jeg har malt blomstene og en del av hodepynten med samme farve, men da på tørr bakgrunn, og da får jeg en helt annen virkning. Og denne kombinasjonen synes jeg da er spennende og gir meg en del effekter i maleriet som jeg tror jeg er litt alene om. Bare kort vise at det er jo ingen dag i natt i menneskesinnet hvis det ikke også er en dag. Og disse to bildene her, natt og dag, hører da sammen og er spunnet ut av samme idé om kontrasten i menneskesinnet. Den da, det ser dere, er malt på helt på samme måte, med disse bløte overgangene og disse litt harde tingene som jeg da får fram med samme maling, men på vått underlag og på tørt underlag. De to foregående bildene, natt og dag, forstår de fleste og kjenner situasjonen igjen i seg selv. Her har jeg forsøkt å male samme idé via et landskap, og denne har jeg kalt Vinter møter vår. Vinteren er her i de lyse farvene, slik som det kan være for eksempel i Sirdalen om vinteren, hvor alt går rett på grunn av lyset, og det andre temperamentet som kommer frem i våren, når våren møter. Men det er også for meg da et bilde, ikke bare
et landskap, men et bilde på sinnet vårt. Og denne kontrasten som er inni de fleste av oss, dette med at dag møter natt, eller vi har våre opplevelser, men vi vet også hva vinter er. Og denne kontrasten i oss, det er dette jeg har forsøkt å få fortelle gjennom et landskap. Her har jeg da også brukt samme teknikken. Dere ser her hvor fargene flyter ut, og jeg får sånn litt spennende løsninger som jeg ikke helt kan kontrollere, og hvor jeg har kontrollert det 100% med penselstrøkene mine, men det er akkurat samme farge jeg bruker. Dette har jeg laget på vått underlag, altså vått papir, mens dette er da på tørt papir. Papiret er tørket, slik at fargene ikke flyter ut. Jeg synes dette er en interessant utstilling, både for oss som får lov å stille ut her, og for publikum og du som har lyst til å komme og se. Og spesielt fordi det er denne kombinasjonen av keramikk og mine malerier, som jeg synes står veldig godt til hverandre i utstillingen. Så nå presenterer jeg Chris Utley fra York i England, som jeg har den glede å stille ut sammen med. The welcome I've had has been tremendous. People have been wonderful, and it's such a beautiful place to be. The gallery itself is tremendous, and the city, everyone's been so kind. It's been lovely. I get inspiration from working in the countryside. My house is in the country. I also like to travel and look at things and get ideas from being in places. For example, I was in the mountains yesterday, and there's been lots of designs there that I've been taking for new pots for the next things. And traveling around the world, you meet all sorts of things, and you can get ideas from this. The majority of the pots I make are fired. That means they're put in a kiln, like an oven, to quite a high temperature. Some of them, like these ones, are done in a bonfire. The marks on them are from flames in the bonfire, and some other ones are done at a lower temperature with different colors. So it's basically those three things that I've been doing. At home, I have an old house, and behind it I have a stable, which we have converted into a studio, and that's where I do most of my work. It's a wonderful place to be because it's in the countryside, and I'm surrounded by trees and water. I also do some teaching in the studio. People come to me to learn how to make pots. Other than that, I exhibit my pots in York, and there's a small gallery there that I have an exhibition all the time. And I have a little workshop attached to the house where I actually can exhibit pots as well. So people come to me to the house to buy, a little shop attached to the workshop. Well, when I make these pots, I build them up bit by bit with like sausages, which go one on top of the other, and I weld them together with my thumb and then pinch them to make them thinner so that they come up in the shape. So how I position each piece of clay determines the shape of the pot. Then when it's finished, I cut the design onto the pot itself, and then paint the colors on. And finally, it has the glaze, which is the shiny finish, put onto the very end. And then it goes into the kiln twice to get the finish. So that's how they're made. Gå ikke glipp av disse to spennende utstillingene på Galleri Amare i Stavanger. På søndag da er det åpning av ny utstilling på Stavanger Kunstforening på Madleveien. Det er Kenneth Hansen som stiller ut malerier, og det er en stor tekstilutstilling som ikke bare fyller hele hovedsalen, men også en av sidesalene.
Kenneth Hansen han stiller ut i to sidesaler. På Galleri Gang på Sandnes, der er det også en ny utstilling som åpner på søndag. Og det er Ivar Haugen som stiller ut malerier. Og ETV har vært og snikkikt inn gjennom vinduet til Galleri Gang. Og etter det vi så der, kan vi trygt anbefale turen til Sandnes. Så på søndag så får du det travelt. Du må starte på Madleveien klokka ett. Straks åpningen der er ferdig, må du spurte ut til Sandnes for å være på Galleri Gang klokken to. Det var alt fra ETV i denne uken. Nå skjer det ikke noe mer spennende på lokal-TV før på mandag klokken 19.35 eller 19.30. Da er ETV tilbake med programmet Bak kamera. Og klokken 19.45 på mandag, da sender vi i reprise det første innslaget vi sendte i dag, nemlig avdukningen av statuen Lendegutten med fagamatøren. Ha en fortsatt riktig god helg. Rikholdig vareutvalg, gode tilbud på kvalitetsvarer, trivelig personale. Som medlem får du din andel av butikkens overskudd. Velkommen til en trivelig handel. Nå er tiden inne for å ta i bruk refleksmateriell. Det finnes mange gode artikler i markedet. Fest en refleksbrikke på hver side i knehøyde. Med refleks i sykkelhjulet blir du synlig på siden også. Bruk gjerne et refleksbånd rundt ankelen. Med refleks blir du synlig slik at ulykker kan unngås. Det er ikke mengden det kommer an på, men måten. Autogården presenterer Mazda. Autogården finner du i Hillevågsveien 101.